Hytta er vi på vei til første stopp i påskeferien. Bjørneparken i Flå. Det skal ta under 2 timer å kjøre til Bjørneparken. Og da skal vi være fremme cirka 10:30. Sånn. Da er vi kommet til Bjørneparken. Yeah! Kan du også bli glad? Bjørneparken! Nå er vi her. Hva er klokka? Klokka er 10:30. Vi har fått kledd på oss varme klær. Og nå skal vi inn i Bjørneparken. Kan du si hei, Owen? Nei. Nei. Kan du si hei, da? Nei. Ja, du si hei, da. One big happy family. Gjør den? Yeah! Her er det en lekeplass ute for barna. Vil du også klatre? Så funket å holde seg oppe, sånn som de andre slangene vi har her, som heter konsnokker. Som er sånn semi-arboreale, altså semi som har nesten treledende. Så de er mye flinkere til å holde seg oppe. Det er noe du ser noe som har med å holde seg. Kjempebra. Se. Ja, de må jo ha noe holdt seg fast i de også. Ser jo ut som du har gjort dette her i 20 år. Det er jo naturtallet. Ullgris! Og de kan bite. Grisene kan bite. Hallo grisen, grisen! Hei gris! Han har fått mat, ser du også? Så dere ser, så er Brutus lært å spille. At det ikke sklir. Så fine bjørna. Ja. Jeg har aldri sett en bjørn her. Nei, jeg vet ikke om jeg har. Har du sett bjørn? Jeg vet ikke. Du var sykt fine. Jeg vet ikke om jeg har sett bjørn før. Jeg tror det. Men, har du sett bjørn før, eller? Owen syntes det var ekkelt. Ekkelt? Ja. Så jeg vet ikke, så han ville ut. Det lukta litt rart i bjørnehiet. Owen er mest opptatt av lekeplasser. Virker det som. Men her er det mange lekeplasser. Store. Både ute og inne. Klokka er 12. Og det regner litt. Du ser det på jakka mi. Så nå skal vi inn og spise litt, og så er det en lekeplass inne som vi kan leke på, så vi kan få litt varme i kroppen. Da skal vi spise lunsj. Jeg har fått pizza, og Owen har fått pannekaker, og lillebror spiser pizzaskorper. Du kan jo vise det. Ja. Tror det blir bra, for da begynte det å regne veldig masse, så da sitter vi her og varmer oss. Sløsj. Det er elgen. Ja, nå går jeg en liten tur for å få Logan til å sove. Så ja, reiser vi videre senere til Gol. Jeg skal sove der en natt. Det var revene. Nå har fått en skikkelig sånn skogsdag. Det er hyggelig da. Gjort! Har du lyst til det? Ja. Da ser vi om vi finner litt gjort. Der er det gjort. Var den fin?
Var det en fin hjort? Ja. Var det en hjort? Vet du hva? Det er navnet på dyret. Ja. Du, hva er det fin? Ja, fin. Zipline. Det blir veldig bra. Bare barn som gjorde det, men jeg ville også. Det ser ut som en appelsin. Ja. Kan du holde dette? Oi, det går fort. Det går dritfort. Halla! Halla! Var det kult, eller? Ja. Men var det gøy? Var det høyt oppe? Last! Skal du si ha det, eller? Ha det! Mamma, skal du si ha det? Ha det! Da er vi ferdig i Bjørneparken. Ja, det har vært veldig fint. Selv om vi hadde litt sånn regn og dårlig vær, så var det mye ting man kunne gjøre likevel. Så. Det var starten på påska vår, så skal du nok få se litt mer senere. Ha det! Ha det bra!